Johannes evangelium kapitel 3. Fra vers 8 til 21. Til Nikodemus. Mittlom farisererne var med i at Nikodemus, og en råherre jødene. Han kom til hans og nått og sier vi han: Rabbi, vite at du lærere, kommen fra gode. Til ønsken kan gjøre seg tekjen som du gjerst, utan god vi honom. Jesus svarer i honom: Sannelig, sier til. Verer øyne ikke føtter av nødjon, kan han ikke søtja rydgjegods. Nikodemus sier vi han: Hvorfor kan nekkar være føtter til han gammal? Mannen og for kunne fære inn i løymøversønner og være føtter. Jesus svarer i: Sannelig, sier til. Verer øyne ikke føtter av vattnet og anda, kan han ikke komme inn i rydgjegods. Til vi føtter av holdnen holdt, og til vi føtter av andanen ande. Undrast ikke også at jeg sier vitte, tid må føast av nødjon. Venturen blæser her han vil, og til høyre soe, men til først ikke kven han kjemur, og hver han fer. Så vi øynene og kvarjon, vi føtter av andanen. Nikodemus svarer i honom: Hvordan kan dette være? Jesus svarer i honom: Du lærere i Israels, og vorst i kjetta. Sannelig, sier der. Vi taler til og vi vite, og vi vittner til og vi det var se. Og tid takk ikke med det vittnesbord i okkara. Trykva tid ikke ta i tale vittikken om det og i høyre hjørne til. Hvordan skulle de ta trykva om i tale vittikken om i himmelska? Og tog ønsken færen opp til himmels, utan han som stigen ned av himmelen. Menneskesåneren som i himmelen. Og som Moses lette opp ormen og i øyemørsene, så skal menneskesåneren være litt opp. Fyrir at hvert han som tror, skal ha evigt liv i hånden. Du så elsker i god heimen, at han gav sånn hin øynborna, for at hvert han og tror og han, skal ikke fortepast, men hava evigt liv. Ikke sende god sånn i heimen, for at han skal døme heimen, men for at heimeren skal være frelstor vid hånden. Tan og tror og han vil ikke dømter, tan og ikke tror langt og dømter, tog han hever ikke tro av navn øynborna sånne gods. Og hetta dømeren, at ljøse kom i heimen, men menneskene elsker å myskre mer enn ljøse, tog verktøren var og ønd. Hvert han gjør ilt heter ljøse, og kommer ikke til ljøse, for at verskansere skulle ikke være åpenbære. Men han gjør sannløyken kommer til ljøse, for at verskansere kunne være åpenbære, at de gjørt og i gode. Johannes evangelium kapitel 3. Fyrelt. Johannes evangelium kapitel 3. Fra vers 22 til 36. Søgnaste vittnesborder Johannes døybara. Etter hetta fører Jesus og lærsvenner hansara om Judealand, og han værer vittøymon og døpte. Men øsne Johannes døpte, og enon stod fra Salim, til her var negvatten. Følge kom her og let seg døypa. Til ta var Johannes enn ikke setter i fenghus. Nu var strøy mellom lærsvenner Johanneser og han gjøta om røntsen. Og tar kom til Johannes og satt vi han: Rabbi, han som vært til her hinne med en Jordan, han som tok av vittnesbord, nu døyper han og alt kom til lansere. Johannes var ei: Menneska kan ikke få utan det givet høy av himmelen. Tid jo sjølver vittnemøyne at jeg sier: Jeg ikke Kristus, men jeg sender ut undan honom. Tann og hever brorene brukkommeren, men viner brukkomsens som stender og lortar etter honom. Glede størlige vi rødt brukkomsens. Henta glede mun nu våren fullkommen. Han skal veksa, og jeg skal minka. Han som kommer omanfra iver øtlån. Han som av hjørne, og taler av hjørne. Han som kommer av himmelen iver øtlån. Til og han hever se og hørst, vittnar han. Og ønsken teker i møte vittnesbord i hansara. Han som teker i møte vittnesbord i hansara hever stedfest, at god sann åraver. Til han som god hever sendt, taler årgods. God gjør ikke andan etter male. Fægeren elskar sonen, og hever givet honom alt i hånd. Tann og tror av sonen hever evigt liv, men tann og ikke vil løye sonen,
skal ikke suttja løyve. Når vrøye gods verur verande iver honom. Johannes evangelium kapitel 3, 17 helt.